datasjef Stein Sandemann i Forestia som bærer en plate. Bak plata så ser vi trykket. Det en stor vegg. Det en vegg som stilt ut i halv DMA. Og for å ha nok data til å fylle en hel vegg, så trenger vi noe helt eksepsjonelt. Jeg skal komme med et lite eksempel. Hvis du kjøper et proffkamera i dag, og som har samme trykkvalitet som det vi leverer på veggene våre, så får du en vegg som så stor. Det ikke stor i veggstubben. Det en liten vegg. Derfor har vi sett at det et enormt behov for data. Og for å finne en løsning på det, så har vi jobbet iherdig. Jeg har brukt over 10 år på å finne en løsning. Og da snakker vi ikke megapixel lenger, vi snakker gigapixel. Det rett og slett en revolusjonerende løsning. For det vi driver med matematikk. Matematiske algoritmer med automatiserte prosesser som gjør at det mulig for oss å produsere helt enorme mengder data som vi kan påføre byggevarer og trykke byggevarer med eksepsjonell kvalitet. Her ser dere et bilde som viser litt av essensen i det jeg prøver å få fram. Det sirkler, det andre geometriske former, det organiske former, det et formspråk som stammer fra matematikken. Men det kan også være noe helt annet. Det kan være kunst. Vi dykker inn i matematikkens univers, og der finner vi motiver som virkelig kan være tiltalende å ha på veggen. Og det det jeg mener med å ha nok data. Altså når vi bruker datamaskinen, vi bruker datakraften til det den har vært, så kan vi få noe helt unikt, og vi kan ha det på veggen vår, i stua vår, på kontoret, på hotellobbyen, i restauranten. Og det det som gjør det her helt unikt. Det størrelsen på det, men det også uttrykket. Disse motivene, de laget kun i en datamaskin, hvor vi genererer data, og vi lar datamaskin få knuse de dataene helt til vi får helt unike motiver. Vi kan dykke langt inn i de matematiske formene og finne helt fantastiske verdener. Det faktisk nesten et univers som åpner seg for de som ekstra interessert i det her. Men resultatet, det jo det jeg prøver å få fram her på Bygg Reistad, og det jo disse veggene som gjør at vi kan ha en opplevelse i et rom som helt unik, som vi ikke har sett før, i en størrelse vi ikke har sett før, og med en kvalitet som ny. Og det derfor vi her på Bygg Reistad i 2019 for å lansere designvegg.no. Og med det så har jeg lyst på å runde av og avslutte her. Jeg håper det har vært en sånn liten smakebit på hva det å vente i tiden fremover, både i forhold til dette med robotisering, automatisering, hva det å ha nok data faktisk betyr for de byggeproduktene vi skal lage. Vi printer i 2D, andre skal printe i 3D. Det flere ting som kommer, men vi trenger mye data, vi trenger riktig data. Vi trenger å finne nye løsninger på hvordan vi bruker de maskinene vi har rundt oss. Så med det så vil jeg avslutte og runde av og takke for oppmerksomheten. Her bildet av Per Otto Sletten fra Flisatrykkeri og Stein Sandemann fra Forestia og meg selv, Audun Bergstrøm fra designvegg.no. Dere finner oss i halv D 0117. Håper å se dere der. Takk for meg.